Da er det klart for hvert øyeblikk. Mannen som gjennom to sesonger i Showman og utallige stand-up-opptredener har skaffet seg et velfortjent rykte som en komiker av internasjonalt format. En mann som har suksess på scener både i Norge og London og Edinburgh og andre steder. Han er hovedårsaken til at vi lager den kvelden her. Han er kveldens hovedattraksjon, og det skulle bare mangle. Ta godt imot Dag Sørås! Hjertelig. God kveld, god kveld. Før jeg starter, må jeg bare si at jeg har ingenting å utsette på oppveksten min. Det er ikke der problemet ligger i det hele tatt. Jeg vokste opp i en liten by i Narvik. Jeg har ingenting å klage på. Det eneste kjipe som skjedde er at når jeg var veldig liten, så var det en fyr som pleide å passe meg i helgen, som også var torpedo. Eller, han var tor på hverdagen og resten i helgen. Jeg hater den vitsen. Jeg gjør virkelig det. Hater den vitsen, men det er den eneste vitsen jeg har. Det er det eneste jeg satte meg ned og skrev og tenkte, ja, det får sikkert folk til å flire. Men jeg skal ræva. Jeg kommer fra Narvik, det er sant. Jeg skal opp dit til jul, og ikke prøv. Det er den entusiasmen den byen fortjener, virkelig. Seriøst, for to år siden så feirer jeg jul i Narvik, og så var jeg ute på byen, så traff jeg en eller annen fyr som jeg ikke hadde sett sin ungdomsskole, som spurte meg hva jeg drev med. Så jeg er nå i Oslo og prøver å bli komiker. Og han sa han, ja, det er jo kult det, men hvorfor flytter du herifra? Vanligvis har jeg et kjapt svar, men det der satt meg faen meg helt ut. Hvorfor flytter jeg fra Narvik? Jeg måtte faen meg tenke meg om. Jeg sier det sikkert flere årsaker, men hovedårsaken er det at jeg har grunnleggende motorikk. Hjernen er koblet til føttene mine, så jeg klarte å gå til et billettkontor og si få meg til helvete bort herifra med en jævla gang. Det er ikke noe. Det krevde ikke engang noen form for tankekraft. Å dra fra Narvik var like naturlig som å dra handa bort fra en varm steikeplate. Ok? Vi er på rent instinktnivå her. Ikke gjennomtenkt i det hele tatt. Ellers jeg liker livet mitt. I dag har jeg suttet som jeg alltid gjør, og suttet på nettet og tatt sånne en er-du-alkoholiker-tester for å få meg selv til å føle meg bedre. For det består av et spørsmål som berger meg. Alle testene har samme spørsmål. Det er, har du noen gang gått glipp av en dag på jobb på grunn av alkohol? Nei, men alkohol er stort sett grunnen til at jeg kommer meg på jobb hver jævla dag. Ikke vært for... Hvert for pill så hadde dere stirret i veggen akkurat nå. Nå ville det vært bedre underholdning. Jeg vet ikke, det føles på. Av og til blir jeg oppriktig misunnelig på folk som er skizofren. Hvis du er skizofren, så kan damen din aldri klage på at du sitter og drekker alene. Alene? Hva med Tommy og Frank og Rune? Full fuckings fest. Det er ikke patetisk. Det er forspill. Det er jo det. Jeg prøvde å unnskylde meg med at jeg drekk med bikkja mi, men jeg er sånn en jævla avholdsbikkje. Kjedelig faen. Tydelig at vi ikke deler gena. Dette året har faktisk vært en bra tid å være glad i alkohol på. Flere studier. En studie visste at det er en korrelasjon. Jo smartere du er som barn, jo mer drekk du som voksen. Sorry at jeg var et begavet barn. Det er liksom ikke så jævla mye jeg kan gjøre med det. Plus at det var en annen, i august så ble det lagt frem en stor vitenskapelig undersøkelse gjort over 20 år med nesten 2000 deltakere, hvor en av konklusjonene var at hvis du er alkoholiker, så lever du faktisk lenger enn hvis du er avholdsmann. Det er fakta. Ingen helt forstår hvorfor. Men det er nå bevisst. Hvis du drekk hardt, så lever du lenger enn hvis du ikke drekk i det hele tatt. Og jeg ble jævlig glad når jeg leste det. Ikke fordi jeg er noen stor fan av livet. Fordi jeg kjenner en del avholdsfolk. Endelig er hevns time kommet. Endelig kan jeg bruke mot dem den retorikken som de har brukt imot meg i alle jævla år. Endelig kan jeg gå opp til dem og si, å, du drekker ikke, nei. Går alt bra hjemme, eller?
Har du alt under kontroll? Ta deg en liten whisky. Du har så mye å leve for. Kom igjen. Ei pils til juventerfitter. Du dreper deg selv hvis du fortsetter sånn her. Og det er det eneste jeg har nulltoleranse på. Du kan ikke be meg respektere folk som melder seg inn i avholdsorganisasjoner. Du må gjerne la være å drekke, men folk som melder seg inn i Juvente og sånne piss. Hvorfor vil du organisere deg rundt noe du ikke gjør? Det er masse ting jeg ikke gjør. Jeg vil ikke nødvendigvis treffe de andre dildoene som ikke gjør de tingene jeg ikke gjør. Jeg er ikke sikker på at vi egentlig har så mye til felles. Å, du liker ikke sushi, og du har ikke sett Titanic. Wow. Her er jo faen meg et vennskap som kommer til å vare i evighet, da. Er det ikke det? Nei. Sikkert like kjedelig som resten av folka. Og det mener jeg opprikt. Jeg har en teori. Bak enhver avholdsmann så skjuler det seg en mørk fyllehistorie. Hvor noen prøvde alkohol en gang og ikke helt taklet det, og ble alt for full og gjorde noe horribelt faenskap, og våkna opp med et familiemedlem eller et kjæledyr. Vi har alle vært der. Det er en tøff start på dagen, ja. Forskjellen er at de fleste av oss, vi gir ikke opp. Vi kjemper videre, vi fortsetter å drekke. Vi satser på at det lyser igjen av tunnelen, selv om det ikke er det. Hæ? Fucking falsk optimisme har aldri drept noen. Å drekke opp, jorda skal gå under snart. Gjør det. Jeg tror jorda skal gå under i 2012. Fakta, ifølge Mira Craig og andre New Age-fanatikere. Og når har de noen gang tatt feil? Hæ? De sier jo jeg skal gå under 21. desember 2012, for da tar Maya-indianerne sin kalender slutt. Wow. Kalenderen jeg har nå, det er en penthouse-kalender. Tar slutt 31. desember 2010. Jeg vil jo slappe helt av. Jeg tror ikke engang jeg kommer til å være over hvilepuls når jeg kjøper meg en ny kalender i neste jævla måned. Hva er det du stresser deg opp for uten grunn? Jeg mener, Maya-indianerne, sett med moderne øyne, så var det et rimelig primitivt folkeslag. De trodde på en masse rare jævla ting. Maya-indianerne trodde også at det kom til å begynne å regne hvis du bare offret en jomfru til regnguden deres. Sånn. Jeg vet ikke om du har sett Maya-tilhengere i Bergen og tenker, hvor mange jomfruer kan det være igjen i denne jævla byen? Er det ingen som knuller i denne byen? Kom igjen! Det hadde vært det beste hvis de ikke gjorde det, men det... Jeg vet ikke, det er bare... Når enn folk sier at de tror ting, det er det jeg opplevde i hvert fall, at folk blir fornærmet, spesielt religiøse mennesker eller New Age-idioter, fordi jeg tror ikke det samme som dem. Hva er problemet? Jeg gir faen i om du ikke tror det samme som meg. Jeg har ingen problem med det. Men hvis jeg stod på toppen av en skyskraper, og så kom det en fyr bort til meg og sa, jeg tror ikke på tyngdekraften, skal vi hoppe ut før? Jeg blir ikke fornærmet når han stuper trynet først i døden. Jeg tar meg pils og flire. Ikke sant? Det er tydelig at vi hadde forskjellig virkelighetsoppfatning. Jeg vet ikke hvem av oss som har rett, men den blodspletten er på gata. Tilsier at han var idioten i dette tilfellet. Sånn burde religiøse folk se på meg hvis de er så jævla uenige. Og det er akkurat så det er en forsvarsmekanisme. Å, jeg har religiøs tro. Nei, du har en diagnose. Du trenger fuckings hjelp. Og det å være religiøs, det må være den eneste mentale sykdommen du kan ha. Hvor det ikke bare er det ikke skam involvert, men det er til og med sosialt akseptabelt å prøve å omvende andre mennesker til din versjon av galskap. Det skjer aldri med andre mentale sykdommer. Ring aldri på døra en søndag, og så har du en gjeng med paranoide der. Så, hei, fuckings, bli med i våres jævla sekt. Det er aldri skizofrene på døra. Og hei, vi har også stemmer i hodet. Vi er bare smart nok til å vite at det ikke er Gud. Nei, de har skam, ikke sant? De har vett nok til å skamme seg. Fan, jeg gjorde et show på latter en gang, så var det en dame etter showet som sa til meg at hvorfor må du si sånne her ting? Kan du ikke bare gjøre noe som alle liker? Jeg sier, hvor vil jeg skal gjøre? Skal jeg gå rundt i salen og oralt tilfredsstille hver eneste publikummer? Er du klar over hvor lang tid det vil ta? Er du klar over for en bismak det vil jeg? Jeg er bare ikke så jævla dedikert. Hvis du ikke liker det, whatever. Ikke det at jeg er intolerant. Jeg tror hva faen det vil. Jeg bodde oppe på Storo før. Naboen min var personlig kristen. Det var det han kalte seg. Personlig kristen.
For det høres mindre tåpelig ut enn bare kristne. Altså, jeg er en upersonlig ateist, da. Jeg vet ikke faen. Hva skal jeg si med det? Jeg tror at han hadde fått i seg litt for mye Jesu blod. Så spurte han meg en gang, hvorfor tror ikke du på Gud? Som et grunnleggende spørsmål. Jeg sa, fordi det finnes ingen bevis for at Gud eksisterer. Det er ikke noen rasjonell basis for å tro på Gud. Og han var på defensiven med en gang, og det han sa var bevis. Du kan ikke komme bevis og fakta for å motbevise det jeg tror. For det jeg tror blir sant for meg når jeg tror det. Sånn tro fungerer. Fakta kan ikke motbevise tro. Jeg sier, ok, jeg tror dama di er utro. Motbevis det, din kuksuger. Jeg ser han er fremme i det jævlen hver tirsdagskveld, og du har kveldsvakta. Empirisk grunnlag, nei. Usynlige pappaen oppe i himmelen. Der er juryen fortsatt ute. Av og til får jeg kritikk fordi jeg kun kritiserer kristne. Det er de jeg treffer mest. Jeg hadde et show i Bodø tidligere i år, og så etter at jeg var ferdig, så var det en fyr som snek seg opp bakom meg. Jeg så han ikke engang. Og det første han gjorde var, han slo meg hardt i skuldra, og så sa han, jeg er muslim. Som en jævlig bra introduksjon. Og jeg tenkte, jeg har lyst til å høre hva denne fyren har på hjertet. Det var alt han hadde å si. Jeg er muslim. Hva faen? Hva jeg skal jeg? Så jeg beklager på det dypeste. Det var en jævlig trist historie. Den var kort. Den var rett på poenget. Men ser du den tårn i øyekroken min? He? Jeg skal si, jeg er muslim. Han trenger hjelp. Og du... Han var ikke engang sint fordi jeg hadde kalt religiøse folk sinnssyke. Han var sint fordi jeg hadde pratet om dyreseks på en positiv måte. Det sier vi er alle dyr, for faen. Kan du stresse etter? Men han hadde et problem med Darwin også, merkelig nok. Jeg prøvde å hjelpe. Jeg sa psykiatrien i Norge er ganske ok. Vi skal sette deg på en diet med faktisk, artenes opprinnelse og Richard Dawkins bøker og lære deg litt kritisk tenking, så kommer alt å ordne seg, ikke sant? Jeg vet ikke om psykiatrien i Norge er bra. Jeg mener, min erfaring er vel... Jeg måtte fære til fastlegen min for å snakke. Jeg sliter med litt sånn sosial angst. Og det er virkelig et nederlag når du må gå og snakke med noen om at du har mentale problemer. Det føles som du virkelig mester manndommen din, eller hva enn jeg hadde i utgangspunktet. Og da, men det som skjedde var at jeg sa til legen min at jeg forklarte hva problemene var. Sosial angst og så videre. Og så sa han, vel Dag, du trenger psykiater. Så jeg, ok, hvordan går vi frem? Så han, vel, det vi må gjøre, vi må finne psykiatere med driftstilskudd. Og så må du skrive i A4-siden hvor du forklarer alle dine problemer. Og så sender vi det rundt til forskjellige psykiatere, og så får vi se hvem som vil ha det. Men det var han sa, jeg må på en audition for å få mental hjelp. Nevnte jeg at sosial angst var en del av problemet i utgangspunktet? For ikke bare gjør det om til en jævla X-faktor-konkurranse, da. Send meg ut foran Jan Fredrik Karlsen. Hei, har angst av de talent nok til å overbevise det norske folk? Jeg vet da faen, jeg vil bare ha hjelp for helvete i stillhet. Jeg liker ikke folk. Jeg liker ikke folk flest. Jeg tror det er poenget mitt. Dere er fantastiske, men resten... Dere er de eneste unntakene jeg kan komme på. Du kan ikke nekte for at ikke man... Du mester håpet på... Når du ser, så ser USA nå, denne debatten de har om skal bygge en moské på Ground Zero. Det er i hvert fall det avisoverskriften sier, fordi Islams kultursenter tok kvartal fra der tvillingtårnene sto. Det er ikke like catchy overskrift. Men uansett om det hadde vært en moské på Ground Zero, hvis det provoserer deg, det finnes mer upassende bygningsprosjekt som pågår den dag i dag. Akkurat nå så holder staten Israel på å bygge et toleransemuseum på ruinene til en gammel, hellig palestinsk gravlund. Kom igjen, det krever balla. Hvis du først skal vise fingeren til verden, ta den hele veien ut. Vis at du er totalt faen. Det er som den katolske kirka skulle bygge en barnehage oppå ruinene til et gammelt voldtektskrisesenter. Kom igjen, vis at du faen ikke bryr deg om hva noen syns. Jeg vet ikke engang hvorfor katolske prester har kors hengende rundt halsen. De burde ha blødende barneanus hengende rundt halsen sin. Vis at du har litt teologisk ryggrad, for faen.
Da kunne jeg leve med deg. Alle terrorister er muslimer. Det er en mye større korrelasjon mellom puling av unger og katolisisme. Så alle katolikker er pedofil. Noen sa til meg at det er en smakløs vits. Så jeg, ok. Men jeg skal vedde på at du reagerte mye sterkere på den vitsen enn du gjorde på selve overgrepsskandalen. Jeg er kanskje en smakløs vits, men du har smakløs prioriteringsevne. Jeg vet ikke hvem du burde fucking sett. Så. Jeg vet ikke om det er noen som har motet seg opp til å lese memoarene til George Bush. Men det var den fantastiske historien som kom ut om at når Bush var tenåring, så hadde mora hans en spontanabort. Og så tok hun fosteret ut, og så la hun det på et glass, og så visste hun det frem til han. Det er fakta. Og når jeg leste, første gang jeg leste det, tenkte jeg, det her er jo ikke pedagogisk korrekt. I det hele tatt, er det det? Det er jo et overgrep. Det er jo helt uforsvarlig å vise et lite foster frem til en tenåring. Så fremst hun ikke gjorde det som en practical joke. For da kunne du se for deg hvordan det hadde blitt morsomt. Liksom, hun dreier deg fosteret ut av fitta, putter det på et glass, tar det bakom ryggen sin, og så finner hun 13 år gamle George Bush og sier, hei, George, har du sett broren din? Ja. Jeg vet hva faen. Sist gang jeg så Jeb, så var han ute i bakgården og lekte. Nei, jeg mener ikke storebroren din. Lillebroren din, se på meg, jævlen. Se hva som skjer når du ikke vasker rommet ditt, for faen. Putter deg på et lufttett glass. Det viste deg til en morsom måte å gjøre det på. Litt humor inn i et tragisk øyeblikk. Bursa, det var den dagen han fikk respekt for livet. Han utviste dyp respekt med å slakte 1 million irakere. Det er artig når du blir så anti, når du blir så fanatisk mot voldtekt, at du er mot voldtekt selv når det er... Når du er mot voldtekt, ja, det er jo. Når du er mot abort til og med når det er voldtekt, da er du faen meg dedikert. Jeg bare tenker på offret og den flaue situasjonen det må bli hvis du skal tvinge et voldtektsoffer til å føde. Jeg føler når ungen blir gammel nok til å spørre mamma, så hvordan traff du og pappa hverandre første gang? Første gang jeg traff den der jævelen, så traff han meg med en rett høyre, og så tok han det derifra. Jeg har ikke sett jævelen siden. 9 måneder senere kom du og mitt lille voldtektsmirakel til verden. Jeg hadde lyst til å skrape deg ut, men kristne folk vet bedre enn de legger. Hva var Jesus om ikke den ultimate senaborten? Han var 32 når han ble fjernet. Jeg burde holde meg til manuset mitt. Og ifølge manuset... Det som er, vet du faen, foster. Nær fødselopplevelse. Jeg har en fyr jeg kjenner som... Han døde nesten. Han hadde en nær døden opplevelse. Og nå er han overbevist om at det er et liv etter døden, og det finnes en Gud, og bla bla bla... Jeg må bare si til han, jeg tviler ikke på at du har hatt en kraftig opplevelse som jeg umulig kan forstå. Jeg tror bare den opplevelsen har biologiske forklaringer. Ikke sant? Pluss at, fordi ingen vet hvordan det er å være død. Du hadde nær døden. De eneste som vet hvordan det er å være død, de er død. Jeg tror ikke de har så jævla mye å rapportere tilbake. Du var bare nær døden. Hva faen vet du? Jeg mener, du ligger med en dame, og så hopper du av i svingen og kommer over magen hennes. Jo da, du kan sikkert argumentere for at du akkurat hadde en nær pappa-opplevelse. Betyr ikke at du vet en dritt om å skifte bleia, bli holdt våken hele natta av et skrikende drittunge, og bare tenker, fuck, jeg skulle ønske jeg hadde hoppet av i svingen. Nei. Vær glad og fornøyd. Du slapp unna, for helvete. Igjen, folk på tru, hva jeg vil. Damene vil tro på et liv etter døden. Jeg gjør ikke det, fordi jeg er rasjonell. Men hun foreslo at det... Hun foreslo at vi kunne vedde om hvem som har rett. Jeg holdt på å gå på den, helt enkelt. Fordi faen skal jeg få pengene mine? Og det irriterer meg litt, liksom. Hvis hun har rett, så får hun all mulighet i verden til å gjøre narr av meg. Hvis jeg har rett, ingen mulighet. Så jeg gjør narr av henne mens vi lever.
virker som det eneste korrekte å gjøre, ikke sant? Jeg får bare tro at religion gjør oss til narsissister, alle blir så jævlig selvopptatt. Du kan se det liksom, når det var jordskjelvet på Haiti, de dreg opp en eller annen stakkars jævel som ligger 2 uker under en kollapset bygning, og så sier de, det første de sier hver gang, det var et mirakel. Det var Gud som gjorde det. Jeg får lyst til å si, jeg forstår, men hva med de 250 000 andre likene? Nei, det var tydeligvis en naturkatastrofe. Det er liksom, Herrens vei er uransakelig, er ingen ransakelsesordre. Faktisk, gi et klapp på skuldra til de som har grevd i 2 uker, for faen. Nei, jeg mener ikke å høres ut som et rasshold, fordi jeg forstår behovet. Selvfølgelig gjør jeg det. Jeg mener, grunnen til at jeg kan være nonchalant og arrogant og flire av at det mest sannsynlig ikke er et liv etter døden, er at jeg har et ok liv. Ikke sant? Hvis du vokser opp under horrible omstendigheter, så kan jeg godt forstå behovet for tanken på et liv etter døden, hvor en uvirkelig det... Det er menneskelig natur. Hvis du er på forspill med en gjeng med kristne Juventus-folk, så må det være en del av hodet ditt som tenker det bør være et narspill med kokain og hore, fordi det her er bare ulidelig. Jeg vet at det aldri blir å skje. Men hva faen? Hvor er det naiv det? Hvis du er på forspill med Siv Jensen, så vil du ha narspill med Giske, ikke sant? Det fucking står. Jeg var på samme fly som Siv Jensen en gang fra Bardufoss til Oslo. Jeg og Siv og 200 andre passasjerer. Skal det flyet skulle ta av, så var det en helvetes turbulens som under normale omstendigheter ville gjort meg nervøs. Men i dette tilfellet så var jeg helt rolig, fordi jeg tenkte, ok, hvis flyet styrte og vi alle døde, så kommer det i hvert fall noe godt ut av det. Du må være villig til å offre deg, ikke sant? Se det her. Se på personen med siden av dere nå. Alle som ikke flirte til den vitsen er brunskjorte. Det her er for å sniffe ut nazistene i salen. Selv om jeg vurderer å bli FRP-er når jeg blir gammel. Det er ikke så behagelig. Fær ned til Spania. Sett i Spania og syt og klage over Norge og vær bekymret. Sett i Spania og syt og klage over de jævla innvandrerne som kommer til Norge og bidrar ikke med noen ting og lærer seg ikke engang språket. Mellomtiden vi har sett i Spania og drekk, jeg vil ikke bidra med noen ting. Og hva språket angår, jeg vil ikke engang lære meg hva hykler er på spansk. Jeg sier ikke at det burde være for alle. Det er ikke noe fucking stem på Siv Jensen hvis dere vil. Det er ikke ulovlig. Men jeg kan legge frem en god sak for at det er umoralsk. Jeg mener, tanken på å gi Siv Jensen makt, det er som å gi Viagra til en som er HIV-positiv. Det er ikke ulovlig, nei, men hvordan baktanker har du med det her? Hva faen? Hva kan du oppnå som ikke vil sette menneskeheten tilbake av det her? Og særlig ganger når de har gode forslag, så må de gå til... Når FRP gikk inn for aktiv dødshjelp, jeg støtter dem fullt ut. Per Sandberg, men de må selvfølgelig kvalifisere alle de jævla gode forslagene sine. Per Sandberg gikk ut og sa at han gikk inn for aktiv dødshjelp, men kun fordi mora hans hadde bedt om aktiv dødshjelp. Det var det som skulle til for at han fikk menneskelige følelser. Liksom. Mora, jeg lurer på hva som hadde skjedd hvis mora hans hadde bedt om politisk asyl. Hva faen skulle du gjort da, din jævla Himmler? Nei. Annen gang ble han spurt, spurte Per Sandberg, hva vil du være villig til å gå i demonstrasjonstog mot? Og han svarte, det er fakta, bomringer og fartstumper. Det er ikke det sosiale engasjementet det står på her. Bomringer og fartstumper. Ikke krig og urettferdighet. Fuck det. Jeg skjønner godt at han er imot fartstumper. Hvis dere hadde sett statistikkene på hvor mange innvandrerbarn som hvert år ikke blir drept på grunn av fartstumper, det er sjokkerende tal. Klart du skal være imot det, men vi er bare... Per Sandberg oppsummerer norske folk ganske bra. Jeg tror vi må være det mest impotente jævla folkeslaget når det kommer til å få noe forandring, liksom. For noen år siden så var det høye bensinpriser.
Frankrike så blokkerte de veier, velta lastebiler og laget et helvetes liv. I Norge, send en sint SMS til Tabloid. Det ringer redaksjon 1 og sier hva jeg synes om det her. Faen. Jeg var i London når det var de studentopprørene. De laget et helvetes liv. Det fikk meg til å innse hvis de hadde... Her var skolepengesats i Norge til det punktet at kanskje norske studenter ville blitt så sint at de synkroniserte revolusjonære Facebook-oppdateringer, liksom. Fuck systemet! Hvorfor er det ingenting som forandrer seg? Det er fordi vi er så jævla impotent når det kommer til forandring. Noen, vi ser på samfunnet på nøyaktig samme måte som en impotent mann ser på i fitte. Og vi bare tenker, de tingene jeg skulle gjort med deg. Hvis bare jeg kunne. Hvis bare jeg kunne. Vel. Det sitter bare i hodet. Det er bare et mentalt problem. Jeg vet ikke, du vet når du havner i det horrible samtalen med en venn av en venn, hvor det jeg vil ikke bli kjent med han, han vil ikke bli kjent med meg. Og der sitter vi og prøver å bli kjent i lag. Ikke det er hyggelig? Jeg spurte han hva jeg gjorde. Jeg sa, jeg er komiker. Så han sa, det var jævlig kult å leve av å glede andre mennesker. Jeg sa, det er det sikkert for de som gjør det. Jeg lever av å deprimere andre mennesker. Og så hiver jeg inn en pulevits på slutten. Og så er vi alle venner igjen. Det er som om ingenting hadde skjedd. En dagblad hadde for noen uker siden en artikkel fra Afghanistan. Og så stod det at det visste seg at en stor andel av afghanerne forstår ikke hvorfor det er utenlandske styrker i landet sitt. Men det var fremstilt som om afghanerne var uvitende. Jeg føler rimelig godt med. Jeg har heller ikke peiling på hvorfor utenlandske... Hvorfor? Ja, men seriøst, hva er det for noe? Det liksom... Obama-administrasjonen sier at det er kanskje 100 Al-Qaida-folk igjen. Ok, ikke, har du ikke vunnet da, for faen? Så sier han, nei, vi må sikre demokrati. Ok? Alle undersøkelser gjort i Afghanistan hele dette året viser at et flertall av afghanerne vil ha den internasjonale styrken ut av landet sitt. Men den internasjonale styrken sier, vi kan ikke forlate Afghanistan fordi vi må sikre demokrati. Og det er heldigvis ikke sett på som ironisk i våre samfunn av en eller annen grunn. Hei, vi skal bringe dere flertallstyre. Vi kan ikke bry oss om hva flertallet synes. Nei. Det er samme tåpelige liksom, hersketeknikkene de bruker med. Samme pisser du får i USA og England. Du må støtte soldaterne. Støtte? Jeg vil si, jeg er imot krigen. Du må støtte soldaterne. Det er som å si, støtte ikke du fremmede folk som gjør ting du ikke liker. Nei, når du sier det på en sånn rasjonell måte, så gjør jeg faktisk ikke det. Så blir det dårlig stemning i Meymane, i den norske leiren der, etter alt det her. Krig er bedre enn knulling og alt det. Så ja, det er dårlig stemning, det mangler støtte i det norske folk. Støtte? Du er en statsansatt. Lær av andre statsansatte å slutte å ta jobben din så jævlig seriøst, ok? Lær av konduktører hos jobb i NSB, for faen. Sist gang jeg tok toget der, alle på toget hatet konduktøren. Han ga totalt faen, fordi han visste at han får en lunsjslipp på slutten av måneden. Hvem faen bryr seg om hva folk syns, for helvete? Ikke sånn du gjør det der, du er så jævla løft. Og jeg har ingen problem med å ha et forsvar, bare fra det jeg har sagt. Jeg har ikke noe problem med å ha et militær. Men hvis vi skal eksportere militæret vårt til utlandet på den måten, la oss i det minste kalle det angrepet. Ikke sant? Så har vi semantisk dekning for det vi holder på med. Det er alt jeg ber om. Jeg skal ikke si at de er der for å beskytte vår frihet. Beskytte? Åja, vi har norske soldater i Afghanistan for å forhindre at datalagringsdirektivet blir implementert i Norge. Det er faen meg... Heldigvis for dere er total stillhet som stående applaus i hodet mitt. Så det her er fortsatt så jævlig bra. Her ser du, her er problemet. Vi lever i en verden hvor opplyst og folkelig er akronym.
tror det betyr motsatt av hverandre, men jeg er usikker. Det er så jævla, liksom, jeg mener, hver gang en eller annen soldat i Afghanistan døde, så blir de automatisk en helt. Du blir en helt fordi du gjør jobben din dårlig. Hvor er min medalje, for faen? Hvor i faen er min medalje? Jeg dør på scener rundt i landet flere ganger i måneden. Hæ? Hvor er min medalje? Det blir ikke noe statlig begravelse på meg. Nei. Se hvor det døde her, bare fordi det plutselig ble innhold. Øy, drekking! Se om jeg har noe som er enda mer deprimerende. Kristoffer sier, ja, sendes på Zebra. Kanskje på TV 2. Det blir nok en jule-showman-spesial på TV 2, men det blir slempoesi og to bergensere. Det er ikke nøye. Det er ikke nøye. Jeg hadde en show oppi... Jeg tror det her er dårlig stemning. Jeg hadde en show på Rena. Ikke på militærleire, men på studentsamfunnet. Og jeg kunne ikke forstå... Jeg snakket om de her tingene, så kunne jeg ikke forstå hvorfor det ble så jævla dårlig stemning. Jeg tenkte, jeg skulle være student da. Men jeg tenkte jo ikke på at Norges største militærleir er rett med siden da. Veldig dårlig stemme. Så når jeg kom av scenen etterpå, så kom det en fyr bort til meg, så sa han, jeg unnskyld meg, halvparten av oss som er i salen, vi har akkurat kommet tilbake fra Afghanistan. Så jeg går ut ifra at du feilberegnet publikum litt i kveld. Feilberegnet publikum? Akkurat så jeg har promilitære vitser i baklomma for kvelder som det her. Hva dere syns? Å, dere forsvarer vår frihet, og dere er helter. Nei! Dere er fortsatt dildoa i mine øyne, selv om dere er her. Det er jo dere som trenger å høre det her, for faen. Og da sa han, ja, vi kan ta det her utfør. Da sa han, ta det utfør. Jeg bare, se på meg, for faen. Jeg har det kun i kjeften. Det er du som er den statlige leiemorderen, for helvete. Jeg skjønner at du vil ta det. Jeg skjønner at du vil ta det ut i din arena, men jeg foretrekker å holde det her. Det her vi har øyenvitna. Ikke sant? Det er mitt problem. Jeg er tøff i kjeften når det er 1 mot 100, men 1 mot 1, det er faen meg pengere. Her kan vi klippe bort. Ja, nei, jeg blir bare... Jeg pleier bare å si at det er ikke brukt til noen ting. Jeg synes bare... Jeg synes bare afghanerne har god grunn til å være skeptisk til våre intensjoner i landet sitt. Det er alt jeg sier. Du sender soldater med våpen i handen for å bringe demokrati. Det er lov å være skeptisk. Ser en naken mann med en ståkuk i handen springe inn i en barnehage. Det er lov å være skeptisk. Ok, det er godt mulig at han sier at han skal bare inn for å gi ungene en klem. Før du vet ordet av det, så voldtar han dem og sier at de støtter Taliban hvis de motsetter seg voldtekter, ikke sant? Kjem det ikke en katolsk barnehage, da er det bare nok en dag på jobb. Hva dere syns, TV2-sjefa? Dette kommer til å bli fucking bra. Dette er en banger. Men det er som min greie. Av og til blir jeg kalt en negativ komiker. Som egentlig ikke stemmer. Jeg er egentlig ganske glad, men de eneste tingene jeg klarer å få morsom er ting som irriterer meg. Jeg elsker dama mi. Hvor morsomt var det? Pluss, jeg synes ikke jeg er negativ mot negative ting. Ikke sant? Jeg er ikke noen mattegeni, men så vidt jeg husker, minus og minus gjør pluss. Jeg er den mest positive komikeren dere noen gang har sett, for faen. Jeg klarer å rette hatet mitt inn. Pluss at jeg vet at hvis jeg noen gang går tom for ting å hate, så vet jeg at By og Rønning setter alltid opp et show jeg kan fære å se.
så kommer alt hatet mitt tilbake igjen. All min irritasjon. Jeg kan fære å se By og Rønning og bare hate verden igjen. Kom igjen, de gjør parodier på andre folk sine parodier. Det er som å gå på Fretex og stjæle ting. Ha litt fuckings integritet, for helvete. By og Rønning redder verden. By og Rønning redder verden. Ja, for det verden trenger flere Per Sundnes-imitasjoner. Nei, fuck mat. Fuck mat og global oppvarming. Men Per Sundnes, det... Fuck, jeg hadde noe med By og Rønning-hat, men det er faen meg glemt det. Jeg ble så gira opp. Vi får ta det på nytt igjen. Hvis det dukker opp. By og Rønning redder verden. Mitt neste show skal hete Dag Sørås redder levra si. Og så får vi se om noen tar sarkasmen. Det er bare så vanskelig å finne... Det er folk jeg også respekterer, men det er så vanskelig å finne hverdagshelter som virkelig treffer deg i hjertet. Også i år, den eneste fyren som egentlig har inspirert meg, det var en fyr tidligere i år i Texas, en fyr som heter Joseph Stack, som stjelte et lite fly, og så krasjet han det inn i skatteetatens bygning. Det er en hverdagshelt. Han hadde fått nok... Han så denne bailouten til banken, han så at naboen hans var en gammel kjæring som måtte leve på kattemat. Han fikk nok, han krasjet et fly inn i bygningen for å statuere et eksempel. Han er som meg, bare med balla. Ok? Jeg, som sagt, jeg har det i kjeften, han gjorde det, faen meg. Og han skrev et jævlig bra selvmordsbrev. Jeg vet ikke om dere liker å lese, det er 5 sider langt, men det var noen gode poeng. Jeg har det faktisk rammet inn over senga mi for når jeg føler meg uinspirert, ikke sant? Han fikk nok, pluss at det... Alle skulle kritisere han og være så jævla negativ bare fordi han drepte en person. Det var en feiltagelse. Jeg mener, hvem har også ikke drept en person for en god sak? Ikke sant? Det blir klept bort, og så virker det som dere var så enige med meg. Men hvor kjipt er ikke det å vite, he? Nei, uansett... kjeft. Poenget var... Det media så ut til å overse når de kritiserte han så jævlig. Det var ikke bare skatteetaten i bygningen han krasjet inn i. Det var skatteetaten og CIA i samme bygning. Det er for jævla perfekt. Hvorfor hadde ikke den bygningen ekstra overvåkning? Hvis du hadde en bygning her i Oslo med Juvente og FRP i samme jævla bygninger, gi meg en flaske whisky og de mest grunnleggende flyferdigheter... Og jeg skal vise dere at jeg mener det jeg sier, ok? La oss... Faktisk... La oss alle faktisk gå og stjæle et fly nå og krasje inn i bygningen. La oss få litt adrenalin på slutten. Overraskende slutt på showet. Men det virker nødvendig. Der og da. Men det er min helt. Joseph Stack, min helt. Han er død og borte. Og han kommer aldri tilbake igjen. Så nå vet jeg hvordan de kristne har det. Det er mitt problem, tror jeg. Eller blant mange. Men at jeg føler ikke det... Som art... Jeg må få unnagjort det her før jeg blir for fucked up. Som art, så er vi... Liksom, homo sapien, vi er sosiale dyr. Ikke sant? Vi liker å komme sammen i gruppe. Og treffe likesinner, og dele erfaringer, og dele verdier, og dele idealer... Og jeg har bare ikke det behovet. Og på riktig, jeg skal gjøre dere et perfekt eksempel. Jeg har en ganske alvorlig tarminflammasjon. Det er ikke noe smittsomt eller noen ting. Og alt er under kontroll, så bare slapp av. Det er ingen fare. Men hvis jeg har en dårlig dag, så driter jeg blod. Så hvis jeg har en skikkelig dårlig dag, kan jeg spise en banan. 15 sekunder senere, så renner blod ut av ræva på meg. Og det var faktisk det som fikk meg til å innse hva sann kjærlighet er. Ekte kjærlighet. Det er fakta. Første gang jeg hadde ulcerøs kolittanfall, så lå jeg på senga mi, merket at her skjer det noe. Midt på natta gikk jeg ut på dass for å drite ut blod. Så når jeg er ferdig, så innser jeg, oi, jeg har gått hele veien uten boksershorts på, og bare blødd, revblod, hele veien fra soverommet,
Bare så jeg skulle finne veien tilbake, åpenbart. Ikke sant? Det var en voksen utgave av Hans og Grete. Ikke sant? Jeg mener, jeg har gått meg vill på 52 kvadrat før. Det har virkelig skjedd. Så jeg sa, ok, jeg har blødd ræblod hele veien. Ja, ok. Så jeg går bare tilbake og legger meg. Jeg er blodfattig, for faen. Jeg tenker ikke noe mer over det. Så våkner jeg opp noen timer senere og registrerer at dama mi er på liksom alle fire og vasker opp ræblodet mitt. Sier ingenting, men hun bare vasker opp. Og jeg tenker, ah, fuck. Her må jeg betale en pris for i morgen tidlig. Så blekker jeg ut igjen. Våkner enda flere timer senere, står opp, er klar for å få kjeft. Men nei, ingenting. Hun sa ikke et ord. Hun nevnte det ikke. Dama mi tørka opp rævblodet mitt, uten å ville ha noe i retur. Ikke et kyss på kinnet, ikke en tur på kino, ikke noe blomster, ingen verdens ting. Det er ekte kjærlighet. Når jeg har familiemedlemmer som begynner, å, nå skal dere gifte dere, hvordan kan dere vite at dere egentlig er glad i hverandre hvis dere ikke er... Hey! Jeg vet, hun har tørka opp rævblodet mitt. Har du opplevd det, for faen? 20 dråper rævblod er verd... Det er verd alle bryllups-fuckings... En bryllupsring, 0,5 dropper rævblod. Ok, det er alt jeg sier. Jeg vet at hun elsker meg. Uansett, poenget var jeg blør ut av ræva. Måten jeg fant det ut på var også ganske interessant. De stakk kamera opp i ræva på meg. Jeg vet ikke noen som opplevde det. Det var ganske interessant. Eller, det var ubehagelig, men det som gjorde det ubehagelig var at det var så jævla klinisk, og det var så lite liksom, humor involvert. Hvis du skjønner... Liksom, jeg kommer inn der og skal få et kamera opp i ræva. Og jeg kan forstå legen. Han hadde gjort det her i 20 år. Han har lov til å være blasert på jobb. Han har stukket tusenvis med kamera opp i tusenvis av rævhold. Men han hadde en lærling med seg, og det her var hennes første koloskopi. Og du må da kunne forvente litt humor. Ikke sant? Så jeg prøvde liksom å dra de mest banale vitsene i verden. Jeg sa, å, jeg er jomfru, vær forsiktig med meg. Ingenting. De bare heier meg over på siden, stakk en finger opp i ræva på meg, og så kamera rett inn. Som imponerte meg, for det her var gjort uten noen form for foreplay. I det hele tatt, det var ikke noe biting på øret. Ikke noe løgner om at vi kommer til å være i lag for alltid. Nei, bare rett opp i ræva mi. Jeg respekterer ærligheten. Men da spurte jeg der dama, hvordan glidemiddel bruker dere? Det er jo fantastisk, og kan jeg kjøpe noe av det og skrive av på frikortet mitt? Det er ingenting! Så jeg prøver å løse stemningen og si, burde dere ikke ha, jeg sa til legen, burde dere ikke ha litt humor på det her? Hva faen? Han synes ikke det var noe artig. Og her er et godt tips. Aldri fornærme en mann hvis han har noe opp i ræva på det. Han har overtaket i den situasjonen, og han har kapasitet til å gjøre en allerede cheap tirsdag til et rent helvete. Uansett, poenget mitt, når jeg var ferdig med det, var at han sa, du har ulcerøs kolitt. Ser ikke bra ut. Du blør ut av ræva. Du vet at dette er et dårlig tegn. Men jeg kan godt sette deg opp på en støttegruppe for andre folk som har samme problemer. Det er det han sa. Jeg er vanskelig nok for å holde en samtale gående med de fleste naboene mine når jeg tilfeldigvis treffer dem i gangen. Du skal sette meg i et lukket rom med fremmede mennesker hvor det eneste vi har til felles er at vi av og til blør ut av ræva. Det kommer til å bli en del ukomfortabel stillhet. Jo, virkelig det. Men jeg skjønner behovet, ikke sant? Folk liker å komme sammen og dele erfaringer. Noen liker å samles rundt Jesus, noen samles rundt Vålerenga. Noen samles rundt et blødende anus. Det er bare estetiske forskjeller. Fuckings knapt nok det. Før det var mer piff i oss alle for et kvarter siden. Hva faen, hva som skjedde? Er det varmt der inne? Ja, jeg lukker vil pisse og drikke. Jeg snakker om by og rønning. Vi er nærmere slutten, slapp av. Det er ikke noe stress. Jeg vet da faen. Min catchphrase. Jeg har en sønn. På 2,5. Og det av jeg far har vært helt fantastisk det siste året. Men det første tida er jævlig hard, og ingen advarer deg på forhånd. Det er ingen som sier til deg at dette kommer til å bli et sant helvete. Ja, det ville gjort noe med overbefolkningen hvis folk var litt mer ærlige i utgangspunktet.
Nei, jeg tror jeg hadde det ekstra ille fordi sønnen min hadde kolikk. Og kolikk innebærer at han, de første tre månedene så skrek han 23 timer og 45 minutter i døgnet. Og jeg brukte de resterende 15 minutterne frihet til å spekulere på hvordan kan jeg kastrere meg selv uten å blø ihjel? Er det noen muligheter for at jeg kan gjøre det her? Så jeg bare tror han blir et enebarn. Men folks holdning er så rar. Jeg har sagt det til venner. Liksom. Jeg vet, det er mulig jeg kommer til å forandre mening, men jeg tror han blir et enebarn. Og da sier han, er ikke det litt egoistisk? Hva vil sønnen din ha lyst på søsken? Jeg sier, da får han velge. Vil han ha søsken, eller vil han ha mamma og pappa som fortsatt bor sammen? Men det kom igjen. Hvordan skal jeg legge det frem for damen min engang? Hvor sier til en unge til, hæ? Et år til med null knulling og konstant krangling. Hæ? Det var russisk roulette første gangen. La oss kjøre det en gang til, hæ? Så bare være realistisk, hæ? Pluss at han er jo egentlig ikke enebarn. Sønnen min har, vi har i bikkje. Vi har en strihåret dagshund som heter Chomsky. Og jeg er såpass glad i han at jeg ser på han også som en sønn. Og bikkja mi har en, damen min har sydd han en jokkebamse. Han er... Seriøst, på hans størrelse, det er hans designerte voldtektsoffer. Og han misbruker den mer eller mindre kontinuerlig. Han gjør virkelig det. Voldtaren, så lenge ingen roper nei, jeg setter ingen spørsmål, Stein. Jeg regner med at alt er under kontroll. Men så, tidligere år, så satt jeg på sofaen og leste aviser, og det har aldri skjedd før, så det var litt rart. Bisha kom bort og begynte å jukke på foten min. Og det satt meg litt ut. Først syntes jeg det var søtt. Og så tenkte jeg, det her kommer til å ende dårlig. Så jeg sparket han bort og sa fy, og regnet med at nå var vi ferdig med det. Men hva bikkja gjorde, han gikk og hentet jokkebamsen, bært den bort, plasserte den rett ned for føtteren min, begynte å jokke på den, mens han så meg dypt inn i øynene. Altså, og igjen, jeg tror ikke på telepati. Han kan ikke kommunisere med meg. Men inni hodet mitt så sverger jeg på at han sa, ok, jeg får kanskje ikke lov til å jokke på deg, men jeg kan jokke på bamsen min, mens jeg tenker på det. Det. Det bringer oss så jævla mye nærmere hverandre. Det gjorde det virkelig. Far og sønn. Men det er noe sannhet i det her. Når du får en unge, ikke sant, så er det... Det er en klisjé, men det er noe sannhet i tanken om at den eneste som kan være sikker på at ungen er sin, er mora. Ikke sant? Det er sant. Jeg mener, jeg er ikke den utro-typen, damen min er ikke den utro-typen, men liksom, jeg kan aldri være sikker. Det er greit å ha i bakhodet. Men jeg er sikker nå. Jeg fikk det faktisk bevisst. I hele august så var jeg i Skottland og gjorde en sånn stand-up-festival. Så jeg hadde vært borte fra ungen min i to uker. Og han, selv om han bare er 2,5 år, så snakket han jævlig bra. Så vi kan allerede kommunisere verbalt. Men så kom han for å besøke meg, og jeg hadde ikke sett han på 2 uker. Og i mellomtiden, ikke bare snakket han bra, men han hadde sluttet med bleien. Men han hadde også lært seg hvordan han skal gnu kuken sin på innsida av trusa. Noe han var blitt en veldig stor fan av. Og gjorde hele tiden. Så jeg skulle ta han med ut i en eller annen park i Edinburgh på formiddagen en dag. Og det var masse folk overalt, og en fin dag, og han begynner å gnu seg som faen på kuken. Og det er bare jeg og han, og jeg prøver å være en kul far, ikke sant? Så jeg sier, det der er helt ok, du må gjerne gjøre det der. Men du kan ikke gjøre det når vi er ute blant folk. Du må vente til vi kommer hjem. Og hans svar, jeg sverger, det var klokkereint. Hans svar var, jeg vil hjem med en gang. Det... Det er min gutt, for faen. Det er mine gener. Jeg bestilte den første jævla taxien tilbake til hotellet, for det er den type oppførsel man virkelig må oppfordre til. Hjertelig takk. Jeg var usikker på dette eksperimentet. Men dere har vært en fin jævla gjeng. Det er liksom... Jeg må innrømme at jeg er litt fordomsfull. Av og til får jeg sånn at når det var alt det Mertha-greien, hun snakket med de døde. Jeg hadde en viss sympati. Jeg måtte si, jeg er med på showman, og av og til må jeg kommunisere med de som virkelig elsker programmet. Jeg må kommunisere med en del hjernedøde mennesker. Jeg må virkelig det. Jeg sier ja og ha.
Nei, men seriøst, selvfølgelig. Det er ikke så mange komikere å velge når du skal begynne, hvis du prøver å ha noe å si. Bill Hicks var liksom grunnen til at jeg startet med det her. Og nå blir han dyrket som... Han blir dyrket som en gud til et punkt som jeg faktisk også synes er ukomfortabelt. Men han sa i et intervju at hvis han har et bra show, så snakker han til publikum som om de er vennene hans. Og i kveld så har dere vært vennene mine. Det til Dag Sørås. Hjertelig takk for at dere kom, folkens. Monster.